Så Oliver, da var det over for denne gang i Stabæk. Hvordan var det? Du kommer inn og sikrer et poeng der, i hvert fall, da, som en siste gave. Ja, det er godt å få en litt mål, sånn, men skulle hatt flere. Så hadde det gjort dagen litt bedre for meg og alle andre. Men ja, det blir litt trist å forlate Nådderud for denne gang, så takk for meg, holdt jeg på å si. Hva tenker du om det som venter deg i Nederland nå? Nei, det blir en utrolig spennende oppgave. Ikke minst tøff oppgave. Det er en bra liga der, og ser frem til det, og ja, må bare ta det som det kommer, og ta det som en stor utfordring. Så er vi fortsatt andreplassen i våre hender, og i rute til opprykk sånn sett. Hva tenker du om det som venter på resten av gjengen her? Jeg tenker at det her kommer til å bli en bra sesong for Stabæk. Jeg kjenner gutta her, og de jobber hardt hver dag, og utrolig talentfulle spillere her, så det kommer til å bli opprykk, det er jeg sikker på.